Da det rett før vi skal kaste loss. Benke fer av gårde med å lurke og lufte litt. Og da skal vi gå en tur med en vennebåt hos oss som heter Anna. Og da skal vi bevege oss bare en lite stykke. Men nå starter på en måte ferien. Og det bort til Grindøya. Det bare en times seilas herifra. Der skal vi ankre for natta i planen. Så etter det drar vi til Sommerøya og ankre litt der. Så får vi se. Nå i hvert fall ferien klar. Nå starter vi. Da vi nesten i regattamodus. Kommer hurtigbåt bak og en seilbåt der, og så lurka vettskremt og sitter der. Menke rimelig svett. Så lenge siden vi har seilt regatta. Og uten vindmåler så det litt... Uten vindmåler. Vi ser ingen vindmåler på oss. Og hva skjedde med vindmåleren? Plutselig så har vi virket den litt. Juhu! Men vi har ikke fart. Ja, men vi har jo fart. Nei, vi har ikke fart på den. Nei. Men vi har jo fart på den, og vi har jo fart her. Ja. Men du veldig skeptisk, Hurka. Det ikke en sånn stake der? Kan du se hvordan siden de seiler på den? Hva stake du ser etter? Det en sånn der kardinalmerke. Det jo kardinalmerke, ja, men det helt lenger bort. Vi tror vi kan seile på innsiden av det. Vi får släp. Den letteste roinga du har hatt. Ja, og kjempeenkelt her. Jeg skjønner ikke hva de klager for. Vi måtte nærme oss, så måtte vi slappe tann. Vi går på grunn. Til Anna. Hender til Anna. Du ser der, så går de nesten på sjøen. Du skal ikke se sauer på land. Ja? Det sauer på land her. Sauer på land, Lurka. Ja, Lurka, vi fikk kjempeskiss her. Strandhugg med Anna og Sango. Har du badestyr med? Ja da, jeg har tørrdrakten med.
Da er vi våkna med og klar til å gå ut på turen. Og jeg er spent på hvordan det ser ut. Det ser jo utrolig flott ut her da. Og det var det også. Herregud. Er det mulig? Det er et paradis. Hæ? Og der er du allerede. Hva i helsike? Er du klar? Ja. Hvor skal du nå? Nå holder jeg på å vaske fugleskitt. Fugleskit. Og dritete ross. Vi har gått og stemt på båten. Hæ? Ja, det tror jeg bare sann. Sauskitt. Sauskitt. Og se her er fuglene og drøtte her, og på benkene inni der var det. Så vi har vært en liten fuglefjell her i natt. Og der ligger vennebåten vår, Anna, Helge og Birgitte, og Sango med hund. Og nå skal vi ro over hit. Ja, nå er vi klar. Nå er vi klar for å få lurka på tissetur. Det er jo sånn at hver gang man er på ligger for anker, så må man jo passe på at hundene får tisse. Nå skal vi ta med oss denne matta. Skal hun få lov å tisse i fjæra eller et eller annet sted. Skal vi gni den her inn, og skal vi se om hun neste gang kan tisse på den mens den ligger her på båten. Litt langt ifra. Litt langt på mine små foter. Nå skjønner du skal. Bare må løfte sånn. Grunnen til at det er saueskitt ombord i båten, det er jo fordi at vi i går var jo lenge på land. Var vi ikke så helt nøye med å vaske holdet. For det var jo gresset. Ja, men vi kunne jo skjølt beina kanskje bedre i sjøen før vi gikk ombord. Det er jo et fantastisk område når det er sånn her. Du har tauet under foten. Ja, jeg vet at du har det. Men jeg tenkte jeg skulle ordne det der sammen. Du tisset nå litt der. Hvor var det tisset? Jeg ser om jeg får en film her selv. Der var det tisset, ja. Da må vi prøve med versjonen. Så nå tror du at hun kommer til å tisse på den neste gang? Vet ikke. Hæ? Det vet ikke jeg. Du som har en idé om det. Sånn er det når man har hund med seg, så må man ofte stå tidlig opp og ro til land. Men det er jo ikke bestandig det går an å ro på land, for det kan være veldig mye vind og vær, så har du ikke så... Derfor så tenkte vi at kanskje den her tissematta, den kan i nødstilfelle så kan du prøve den. Så vi skal teste det, sånn det virker nå denne gangen. Det glemte jeg å gjøre i fjor. Men nå blir det kanskje mulig. Bare putte den under armen. Sett i gang. Det er ikke fint det da. Da må jeg ta et bilde. Da må vi forlate det her vanvittig flotte stedet. Der bak. Det flotte stedet her. Altså. Flotte stedet der. Nei, flott sted det, ja. Nå skal vi gå videre til utover mot Kvadøya. Sommerøya, som er en sånn veldig flott sted. Det er bare 4-5 timers tur. Det er litt lite vind, men er vi heldige så får vi seile litt her også. Vi skal gjennom Rystrømmen også, som er en veldig sterk strøm. Da kaster vi loss.
Men foreløpig har det ikke vært noe seiling, som du skjønner. Det er jo bare blikkstille hav og motor, men... Hæ? Det er 2,7 knops sandvind. Det var ikke mye. Men det er jeg som liker det her, og det er du, og bare koser det. Ja. Da var vi for anker, var det sånn ikke? Ja. En fantastisk flott sted. Ja. Nå skal vi utforske området. Vi må først ta en liten svipptur rundt båten for å sjekke hvordan det ser ut her. Så greit ut. Hæ? Vi kjører bort på den andre stranda først kanskje og sjekker. Helge og Birgitte fra Anna, de har tatt oss med på en kjempeflott tur. Rett overfor, hva det heter her? Her vi er nå. Hillesøytoppen du ser der borte. Hillesøytoppen der borte, men her er det Ørnfløya. Ørnfløya. Nå håper vi at vi skal se ørn, men vanvittig, se på den utsikten som er her. Og helt der nede, kanskje vi ser det, der ligger Fryd. På Lille Sommerøya heter det der. Bra sted. Ja, det er bra her. Det ble litt mer vanskelig enn vi trodde det her. Plutselig så ville den så virket spakene her motsatt. Når jeg svingte dit, så svingte han nedover og fremover. Den dit, så var den andre veien. Så jeg har sikkert gjort et eller annet underveis. Og denne luringen må ha gjort et eller annet med høyde. At når vi skulle ta den ned, så nekter den jo å komme ned. Det er en sånn liten nødknapp bak her man kan bruke. Setter den i en sånn sportsmod, så tar man manuell og styring av hele dronen. Det er første gang jeg opplevde det der. Det var litt. Benka forlanger at vi skal ta neste gang og øve på ei strand eller et sted. Synes jeg var et veldig godt forslag.
Det er bra nydelig her på lille Sommerøya, som det heter her. Har vi funnet vår egen lille strand. Det er altså helt fantastisk at det går an å bo på et sted i et sånt fylke som har så mye å vise frem. Nå tenker jeg ikke bare på Wenche og Lurska da. Nå tenker jeg på naturen. Det er bare helt rått. Her har vi altså koset oss i hele dag. Og jeg tror vi blir her til i morgen. Det er så flott. Da har vi vært på noen kjempefine anklingsplasser, og nå sist her på lille Sommerøya. Nå skal vi sette baugen sørover, og så skal vi se hvor vi havner da. Håper du har syntes denne lille filmen har vært fint å se på. Du har sett noe nytt. Så håper vi at vi møtes igjen på neste film som kommer snart.